Til slutt så skal vi finne verdien til den optimale investeringskapitalen, K-stjerne. Vi husker at K-stjerne var da gitt ved budsjettet delet på R, som er da renta, gange med beta alfa pluss beta. Innsatt her så husker vi da at B var 40, 1, 2, 3, 4, 5, 6 millioner. R var 1000 gange med 0,6 delt på 0,4 pluss 0,6. Her kan vi stryke 3 nuller, så sitter vi igjen med 40.000. Dette her blir 1, så det skal da gange med 0,6. Det er det samme som å gange 4.000 med 6, så det blir da 24.000. Og husk at dette her er da investerte kapitalenheter, så egentlig så skal vi da 24.000 gange 10.000. Sant? For at i antall 10.000 her da. Så hvis vi ganger dette her med 10.000, så det vil si da, det vil si totalt 240 000 noen ganger i disse to her med hverandre kroner da. Det vil si 240 millioner kroner investert. Så det var da svaret.